Kjære alle sammen, og tusen takk, Ulf. Det har ikke vært en krevende Russlandsuke, det har vært en veldig god Russlandsuke, og jeg glad for å se så mange her som interessert i vårt forhold til vårt store naboland. For dette jo en veldig viktig møteplass for folk som opptatt av Russland, enten det forskere, studenter, en del journalister, næringslivsfolk, byråkrater og en del politikere som meg. Og det jo i år 30 år siden jeg var i Russland for første gang, sammen med en venninne av meg som gikk på russisk, og en del av dere som sitter her var en del av det studentmiljøet som vokste opp på den tiden. Jeg ser jo en del av dere russlandsfolk fra 80-tallet også, så det ikke sånn at alle her fra 1990-tallet. Men da reiste jeg til Russland, da snakket nesten ingen engelsk. Mens hun var på språkkurs, så reiste jeg rundt alene og hadde noen ord skriblet ned. Og det var jo en helt spesiell tid. Og to dager etter jeg reiste, så kom kuppet hvor det var forsøk på å fjerne Gorbatsjov, og hvor Jeltsin var den store mannen som sto imot. Og den gangen var jo vår analyse at straks demokratiet på en måte settes i gang, så blir det en slags snøballeffekt som umulig å stoppe. Og det var jo forståelsen både av Russland og utviklingen i veldig mange andre land på den tiden, som fikk kanskje en brå stans da under den arabiske våren, men det var disse 20 årene vi trodde at enhver utvikling ville ende slik. Men det som jeg mener veldig viktig når jeg ser ut på forsamlingen, at vi må forstå vårt naboland. Fordi det veldig mye vi kan velge i utenrikspolitikken, men det vi ikke kan velge, det geografien vår, og vi må kunne kjenne og forstå Russland. Det som bra i Norge, som Ulf Sverdrup også var inne på, at veldig mange av de som begynte å studere russisk, enten var samfunn eller språk på 90-tallet, de har jo hatt ungdommer etter seg som har gjort det samme. Slik at i Norge har vi, i motsetning til veldig mange andre land, et veldig bredt russlandsmiljø som forstår, som kjenner og som kan vite mer om de ulike deler av det russiske samfunnet. Verden ser jo veldig annerledes ut siden jeg var i Russland første gang, og det ser veldig annerledes ut siden sist gang vi satt i regjering på de 8 årene. Jeg ser Audun Halvorsen her som er statssekretær. Jeg har med min nye statssekretær på samme område, Eivind Wad Petersson, på første rad. Så du kan reise deg, Eivind, så folk kan bli kjent med deg. Du skal ha ansvar for dette området og kommer til å samarbeide med veldig mange av de som sitter her i salen. Men verden har endret seg veldig de siste 8 årene. Og vi må forholde oss et sammensatt Russland. Det jo da vi må nyte godt av den kunnskapen vi har. Fordi at norsk utenrikspolitikk må hvile på solid kunnskap. Vi må forstå Russland som aktør, vi må forstå det politiske, økonomiske og den sosiale utviklingen. Og vi må følge med på utvikling i nordområdene. Og det gjør jo at vi også blir mer gjenkjennelige og forutsigbare i norsk russlandspolitikk. De skal vite hvor de har oss. Og det fundamentet for Norge. I sikkerhetspolitikken så det jo slik at mens de andre statsrådene nå reiser rundt og sier at nå blir det ny giv og ny kurs, så reiser jeg rundt og sier nesten det motsatte, Audun Halvorsen. Jeg sier hovedlinjene ligger fast. Det vil jo bli visse justeringer, men hovedlinjene ligger fast uansett. Og det har jo vært siden Jens Christian Hauge meldte Norge inn i NATO i 1949. Og han sier til en samlet utenrikskomité, og det kan dere lese, for nå altså notatene frigitt for alle, at fordi vi ikke skal ha base på norsk jord, skal vi i stedet ha flere øvelser. Og så det en del av vårt NATO-konsept, og vi var jo lenge det eneste NATO-landet med grense mot Russland. Og dermed hatt en veldig spesiell tilknytning i NATO med ikke ha utenlandske baser. Senere heller ikke senere sterke erklæringer om ikke ha atomvåpen på norsk jord. At vi både skal ha en troverdig avskrekking gjennom militære øvelser, men at vi også skal drive beroligelse. Og så det noen som sier at ja, skal du legge mer vekt på beroligelse eller mer vekt på avskrekking? Jeg mener jo at det ikke som en klokke. At det mer som to størrelser som egentlig må ses i sammenheng i en tid hvor vi ser økt spenning. I en tid hvor vi har flere militære øvelser, så bør vi også gå inn for tiltak som har beroligende effekt, enten det på det militære eller det dialogmessige folk-til-folk-messige plan. Norge jo medlem av NATO, som jeg sa, og det jo grunnsteinen at vi har handlefrihet. Det det som gir oss handlefrihet. Så vil vi i tiden som kommer styrke det bilaterale samarbeidet med Russland. Det vil vi gjøre gjennom Barentsrådet,
Det vil også gjøre når grensene åpner opp og folk-til-folk-samarbeidet kan fortsette. Og så vi vil engasjere Russland som nabo i nord. Og som Ulf Sverdrup sa, så møtte jeg min russiske kollega i Tromsø. Og vi har altså lagt vekt på det at dette samarbeidet skulle videreføres i tida som kommer. Og det kan jo være mange områder hvor vi skal videreføre samarbeidet. Klimaendringene er jo et eksempel på at vi har behov for bedre koordinering når det handler om marin forsøpling. Vi har jo torskestammen felles med Russland og har felles interesse på det området, og da har vi jo et langvarig godt samarbeid. Men vi kan jo også se på områder som for eksempel boreal skog. Vi har den samme skogen som Russland, og det er konkrete samarbeidsprosjekter som vi bør intensivere i tida som kommer. Men dialog løser jo ikke motsetninger. Så jeg har jo ingen illusjoner om det. Men jeg tror jo det er konfliktforebyggende, og jeg tror det er fredsskapende. Vi er uenige, og det kommer jo også fram etter Lavrovs møte med meg på pressekonferansen, at vi er grunnleggende uenige i sikkerhets- og forsvarspolitikken. Vi er uenige i syn på sivilt samfunn, og vi er uenige i forhold til menneskerettigheter. Vi vil jo, som den tidligere regjeringen, stå fast ved det som er kritikken av anneksjonen på Krim. Vi stiller oss fullt og helt bak sanksjonene. Og det som skiller Norge fra veldig mange land, at det har, foruten om kanskje én representant i Stortingets utenriks- og forsvarskomité, vært noe som alle partiene har sluttet opp om, fra Rødt til Fremskrittspartiet. Så det er det bred tverrpolitisk støtte for i Norge. Alt som handler om folk-til-folk-samarbeid er jo usedvanlig viktig for Norge, men det er jo klart at dette har blitt vanskelig. Når vi ser lovene som er innført om fremmede agenter, så er det også vanskeligere å få til et konkret samarbeid med sivilsamfunn. Og jeg vet at veldig mange her er opptatt av de nylige endringene i de russiske utdanningslovene som får konsekvenser for samarbeid mellom russiske og utenlandske forskningsinstitusjoner. Det er det mange her som er bekymret for. Så vi vil være tydelige på det vi er uenige om, enten det er i OSSE eller Europarådet, og i vår kontakt med russiske myndigheter. Så vi vil håndtere samarbeid med Russland på mange plan, både bilateralt, multilateralt og regionalt. Og det de nordnorske fylkene har gjort de siste årene, det mener jeg er viktig å støtte opp under. Og jeg har også vært på reise sammen med dem for å bidra til å støtte opp under det regionale samarbeidet mellom lokalpolitikere i nord. Barentssamarbeidet var i sin tid et resultat av en prosess hvor vi ønsket mer samarbeid. Et år etter at Gorbatsjov var på besøk i Norge i 1991, samme år som jeg var i Russland for første gang, så lanserte Thorvald Stoltenberg ideen om barentssamarbeid. Fordi han ønsket et mye sterkere samarbeid med Russland og andre land i regionen. Det har vi lært mye av, og det har tjent Norge godt. Så da vil jeg si til slutt, uansett hva som skjer, norsk-russlandspolitikk forutsetter en kontinuerlig bygging av forståelse, innsikt og kunnskap om vår store nabo. Så den forskningen som dere driver, den er av veldig stor betydning. Og i dag så ser vi resultatet av det arbeidet, at Norge har et stort russlandsmiljø. Lykke til med konferansen, og tusen takk for meg.